Norge, da kan det hende du må kvitte deg med boligen din, bilen eller andre eiendeler. Hvis NAV vurderer det slik. Den som ber om sosialhjelp i Norge kan nemlig ikke sitte med store verdier selv. Det skal vi straks diskutere, men først til en som vet hvordan dette kan slå ut, Thomas Vik. Du ble skadet på jobb og gikk deretter 6 år på arbeidsavklaringspenger. Da du ikke fikk fortsette lenger med denne ytelsen, ble løsningen sosialhjelp, og hva ville NAV at du skulle gjøre for å få det? Hele forutsetningen at jeg skulle få hjelp videre, det var å selge alle eiendeler. Bil, hus, om jeg hadde verdisaker i bolig, og så videre. Det sa de rett ut. Mm. Og hva gjorde du da? Nei, da måtte jeg jo selge. Jeg prøvde først privatsalg av bolig. Bilen ble hentet opp. Ja. Og så gikk det spant videre. Ja, fordi siden du ikke kvalifiserte til å få sosialhjelp, så fikk du såkalt nødpenger i flere måneder. Og det var rundt 500 kroner i måneden, nå er det vel drøyt det dobbelte man kan få. Hva resulterte denne nødpengeperioden i? Nei, det ble jo da en stor økonomisk gjeld for min egen del. Jeg gikk jo et voldsomt økonomisk tap, og man opparbeider seg anmerkninger hos banker og så videre. Så man kommer i en ond spiral. Og dette kravet om at du skulle selge bilen, hvordan slo det ut? Nei, jeg bor jo veldig landlig still, langt fra butikker, bussholdplasser og sånt og noe. Så da var det å spørre venner om transport og så videre. Og huset som du fikk beskjed om å selge, hva skjedde der? Det gikk etter hvert over til tvangssalg. Og de prøvde aggressivt å selge der i et år. Verdien gikk fra 3,7 til 1,2 millioner. Og de har enda ikke greid å selge huset. Så på grunn av den praksisen så har du altså blitt satt lengre inn i gjelden? Mm, rett og slett. Bli med oss videre, Thomas Vik. Vi har to stykker med oss i studio. Her er Martin Mjøs Persen, du er arbeids- og inkluderingsminister. Altså en kort periode på nødpenger her ødela mye for Thomas Vik, som vi hører her. Hva slags skjønnsmessige vurderinger kan NAV gjøre i sånne saker? Ja, jeg hører jo at det er en vanskelig situasjon Thomas har vært i, og det er litt vanskelig å, og jeg hører veldig godt kan si, og det er litt vanskelig å vurdere nøyaktig denne situasjonen, men økonomisk sosialhjelp er jo en midlertidig ytelse som man skal få i nødsituasjoner. Det er det siste sikkerhetsnettet vårt, og den som får sosialhjelp, den skal i utgangspunktet bruke sine egne midler til å dekke utgifter for sitt livsopphold. Og så må NAV-kontoret vurdere konkret i hvert enkelt tilfelle om det skal stilles krav om å bruke egne midler, og her er NAV-kontoret bruker skjønn. Men det er ikke sånn at NAV automatisk skal stille krav om salg av hverken gjenstander eller andre ting for å innvilge sosialhjelp. Alle som kommer til NAV for å få hjelp, de skal få individuell og skjønnsmessig vurdering av sin situasjon og behov. Men den vurderingen trenger jo ikke da være til vedkommendes beste da? Nei, men det å ha et sted å bo, det er en del av et nødvendig livsopphold. Og det skal ikke stille krav om at bolig selges som en forutsetning for å få rett på økonomisk stønad. Hvis boutgiftene er så høye at tjenestemottaker ikke vil være i stand til å betjene de inntektene, det som inntektene vedkommende har, eller kan forventes å få, så kan det stille krav om at boutgifter skal reduseres. Det kan innebære at den som får stønad må flytte til en rimeligere bolig, eventuelt salg, hvis man eier boligen selv, men det skal vurderes individuelt og skjønnsmessig, og på ingen måte slik at det skal ende på denne måten i alle tilfeller, og det gjør det heller ikke. Nei, i noen tilfeller gjør det jo det da. Mimi Kristiansson, du sitter i arbeids- og sosialkomiteen på Stortinget for Rødt. Hva synes du om hvordan dette regelverket er og hvordan det blir forvaltet?
Det er et regelverk som skremmer folk fra å gå til velferdsstaten og be om hjelp. De nye tallene til SIFO viser jo at det flere folk som stiller seg i matkø hos frivillige organisasjoner enn som går til NAV når de er i nød. Og grunnen til det er jo sånne ting som Thomas her forteller om, at du er redd for at NAV skal tvinge deg til å selge bil, selge leilighet, selge hus og stille en haug med krav. Da. Og under pandemien så innførte man en nasjonal veileder, fordi at det mye lokalt skjønner, men det finnes også noen nasjonale retningslinjer. Og da innførte man en nasjonal veileder, der det sto en rekke ting. Og en av de tingene som sto, det var at NAV skulle droppe alt utenom de mest nødvendige dokumentasjonskrav. Men så etter pandemien ferdig, da, så har man begynt med unødvendige dokumentasjonskrav igjen. Og man har også begynt igjen, for det sa man også under pandemien at man ikke skulle gjøre, å be folk selge hus, leilighet og bil. Og siden sosialhjelp en midlertidig ordning, så det helt merkelig at man skal kreves å selge det lille man har når man fattig, da ender man bare lenger ute i fattigdom, sånn som skjer med Thomas her, og lenger under arbeid hvis det aktuelt på andre siden. Og dette har du stilt spørsmål om også i Stortinget i går, men bare for å ta dette, Persen, at sosialhjelp skal jo gjelde for en kort periode. Hvordan er det da hensiktsmessig at man skal ta så store inngrep som å selge hus eller bil man kanskje avhengig av for å komme seg gjennom den lille perioden? Nei, og det er nettopp derfor det er viktig at det foretas individuelle og skjønnsmessige vurderinger av dette, og jeg mener jo at NAV-kontorene heller ikke hverken avhengig eller bør være avhengig av en veileder for å kunne gjøre akkurat de vurderingene om det skal stilles krav om salg av bolig, bil eller andre gjenstander. Men de aller fleste ønsker vi jo skal gjøre noe annet enn å motta sosialhjelp. Sant? Vi ønsker jo at de skal enten få hjelp og bistand til å komme i arbeid, eller at de skal komme i overgang til uføretrygd hvis de er blitt syke, eller motta andre former for ytelse enn sosialhjelp, som det siste lille som er der. Og jeg forventer jo at NAV-kontorene gjør nettopp det som står i sosialtjenesteloven, og som beskrevet her. Så du synes regelverket greit som det så lenge det blir forvaltet på den måten du beskriver. Ja. Men hva vil du da, Kristiansson? Skal ikke NAV ha mulighet til å be folk om å selge unna verdisamlingen sin, det ene eller det andre, eller bruke av sparepengene sine, eller... Altså, hvis Ludvig den 14. Hadde kommet til NAV, og så eide han Versailles, og så ba han om å få sosialhjelp, så jeg enig at ja, da får han selge unna noe av det han eier der, før han skal få sosialhjelp. Men vi så langt unna det som det går an å komme. Det ingen folk med fete hus og fete biler som går for å få 6000 kroner i måneden i sosialhjelp hos NAV. Men du helt sikker på det? Man kan vel ha et stort hus som man eier, og fortsatt trenge penger, cash i hånda? Jeg bare er så... lei av å diskutere den tenkte problemstillingen en eller annen rik person henvender seg for sosialhjelp hos NAV. Vi har absolutt ingen indikasjon eller empiri på at det skjer, men mange folk har en fordom om at det kan forekomme. Det vi derimot har forskningsmessig belegg for, er at folk kvier seg fra å gå på NAV når de trenger hjelp, når de er i nød. Matkøene vokser i norske byer, sosialhjelpskøene går ned, færre søker sosialhjelp, selv om folk åpenbart er i nød. Og så sier ikke vi at det ikke skal være lov i noe tilfelle, men vi sier at det skal NAV begrense seg med. Om hadde dette regelverket under pandemien, og jeg har kjørt en historie etter pandemien om at det sitter noe svindlere som på en måte var rike og hadde fete biler og fete hus, men som sitter igjen med masse sosialhjelpskroner etter pandemien. Den problemet sin tror jeg er ikke eksisterende, mens derimot så fikk jo mange bedrifter da, masse støtte under pandemien, og de var det jo ingen som krevde tilbake, men det er jo en annen sak. Det er en litt annen sak, men hva mener du da at regelverket skal være? Jeg mener at NAV skal få beskjed, NAV-kontorene skal få beskjed, for dette systemet fungerer ikke i dag. Det er helt riktig. Jeg mener heller ikke at NAV-kontorene skulle trenge en veileder, men det er tydelig at de gjør det, fordi det fungerer ikke i dag. Med eksempler som det med Thomas, det er mange sånne eksempler. De skal beskjed om å være tilbakeholdende, som det stod i den veilederen, med å gjøre det, om at de skal droppe det som finnes av unødvendig krav. Og dette er et viktig signalvedtak også, for det forteller også både ansatte og folk i Norge at politikerne vil at folk skal gå til NAV når de er i nød og få hjelp uten å møtes med mistillit og mistro. Du skal få svare, Persen, men bare først få høre fra deg, Vik. Hvor godt ble din situasjon, sånn som du opplevde det da, tatt fra NAVs side? Altså, hvordan dette ville slå ut også for din økonomi og for deg? Ja, du kan si hele redningen min videre, det blir at heldigvis kan jeg si at jeg har en yrkesskadesak gående, og det forhåpentlig kan redde min situasjon videre. Hadde ikke dette skjedd på arbeid, denne ulykka, så vet jeg ikke hva. Ja, for da kan du få en erstatning. Da kan jeg få betalt ut
alt det egentlig det ormen av øla økonomien min på. Persen, det virker jo liksom det kan være litt tilfeldig da. Hva slags kontroll har man på hvordan dette blir forvaltet fra sak til sak, fra kommune til kommune? Ja, altså, og det jo et viktig poeng det du trekker frem her, sant? Nettopp at sosialhjelpytelsene de ligger på kommunalt nivå, og det skal for så vidt være litt forskjellig fra kommune til kommune, for eksempel fordi at det dyrere å bo i storbyene enn det mange andre steder, sånn at det noen lokale variasjoner som er helt plausible egentlig. Men samtidig så jo opptatt av at alle som henvender seg til NAV skal få den hjelpen og den rådet og den veiledningen de trenger for å komme seg igjennom den situasjonen de i. Og jeg mener jo at det veldig viktig at de som trenger hjelp i den situasjonen tar kontakt med sitt lokale NAV-kontor for å få hjelp i sin sak. For sosialhjelpssatsene, de skal også kun bare brukes som en veiledende utgangspunkt. Man skal få individuell vurdering, og man skal også få råd og veiledning, for eksempel om man har gjeld som vanskelig å håndtere. Og jeg synes jo også vi politikere mye mer har et ansvar, fordi at jeg har også reist mye rundt dette landet og møtt NAV-veiledere rundt omkring i hele landet som har hjulpet veldig mange mennesker. Unge mennesker til å komme i arbeid, ungdom til å fullføre utdanning, og mange som har fått god hjelp fra NAV. Så vi må også sørge for at ikke vi skremmer folk ifra å ta kontakt og få hjelp, for det det mange som trenger av disse dager. Ja, jeg tror det blir å snu det hele på hodet. Grunnen til at mange redd for å gå til NAV jo at det stilles helt faktuelt sånne krav som dette mange steder, og det her med andre krav og dokumentasjoner som også kreves. Så jeg synes også det masse folk som gjør en glimrende jobb på NAV, men problemet her jo et system, og det som grunntanken i det systemet, eller har vært grunntanken i det systemet, det at det farligste som kan skje at en eller annen får en kronisk sosialhet for mye. Og det for det første skjer veldig sjelden, og for det andre så det egentlig det minste problemet, det store problemet, og det jo her kriseforståelsen bør kikke inn for regjeringen, det jo at folk i Norge som beviselig i nød, ikke tør å oppsøke norske velferdsstaten av. Det må man ha et eller annet svar på. Og så vil jeg bare spørre deg, eller utfordringen. Men du bare kan, fordi jeg kan ikke bare spørre deg før du kommer til deg, for det fortsatt litt vanskelig å skjønne hvordan, altså hva skal NAV ha lov til å be om fra den som søker hjelp på, og hva skal det ikke ha lov til å be dem om å gjøre? Men NAV, i ytterste konsekvens, så skal NAV fortsatt ha de skjønnsmessige mulighetene som de har i dag, men altså dette et kommunalt system med selvstyre innenfor en del nasjonale rammer, innenfor en del veiledende satser, nasjonale veiledere, rundskriv. Altså, hva slags endring vil du egentlig ha? Hva det du vil ha fra? Vi vil gjeninnføre den endringen vi hadde i Norge under korona, da innførte vi på flekken. Og alle partier var for det. Et mer tillitsbasert system i NAV. Det var plutselig fullt mulig, så fort årsaken til at folk var fattige var en pandemi. Men når årsaken til at folk er fattige er en priskrise eller at de har hatt en yrkesskade, da anser man tydeligvis ikke det for å være like verdig da. Og så vil jeg bare si, for det dette jeg gjerne vil ha svart på, din forgjenger i den jobben, Hadia Tajik, jo ute akkurat samtidig som jeg, og foreslår nøyaktig det samme. Så dette har jo også den forhåndværende arbeidsministeren i Norge skjønt, at her bør det gjøres noe. Og jeg vil jo bare oppfordre deg til å høre på Hadia, som jeg mener har på en måte skjønt noe her som okay, kanskje ikke det fått mange år. Svar på det, Persen, til slutt. Ja, men det jeg sier jo nettopp at jeg mener at det burde ikke være behov for noe veileder for at man skal bruke sosialtjenesteloven som nettopp legger føringer for at... Men hvorfor ble den endret under koronaen hvis ikke det var behov? Det handlet jo blant annet om... Hva var forskjellen fra da og nå? Det handlet jo blant annet om dokumentasjon, og da må jeg minne om igjen om at sosialhjelp skal være, og heldigvis det siste sikkerhetsnettet vi har i velferdsstaten. Det betyr også at man skal prøve å finne andre måter å hjelpe de som henvender seg til før man ender opp på sosialhjelp. Og det kan være andre ytelser, det kan være arbeidsmarked med tiltakspenger, det kan være andre måter å løse dette på, men den muligheten til å foreta individuelle vurderinger, skjønnsmessige vurderinger, den forankret i sosialtjenesteloven, og den ligger fast også utenom pandemi og en ekstra veileder. Hjelper jo ingen å tvinge litt å selge bilen og huset da. Da får vi se om det blir Arbeiderpartiet i regjering eller Arbeiderpartiet på Stortinget som vinner frem her. Takk skal dere ha i hvert fall alle tre. Marte Mjøs Persen, arbeids- og inkluderingsminister, Mimir Kristiansson fra Rødt, og Thomas Vik for at du var med.